Det er motsatt, Musene. Det er du som blender kamera. Ja, dette ordner seg. Det blir spennende å se hvordan det går. Sånn, ja. Da har vi vel fått alt inn, all bagasje, i denne romslige innvillen. Det går bra bak der. Hei! Hei! Men nå må jeg få inn på Google Maps'en, da. Det er litt viktig. Åh, oh, hvor vi skal ha den, da? Altså, jeg har... Det må jeg også finne. Ja? Han var jo en gammel syke. En kaktus? Jeg tror du må hjelpe å laste ut her i. Du må hjelpe å åpne døra. Ja. Ja da. Deilig. Og Thomas, det er form. Nei, det var det form. Eirik er i kanonform da. Han er i kanonform. Da har vi løpt 4 ganger 3,15, og nå skal vi ut på... Er det... 15 ganger 200. 15 ganger 200. Slash 7 ganger 200. Slash 7 ganger 200 på noen av oss andre, ja. Hvor lang pause vil dere ha? Jeg synes vi skal gå rolig ned. Og gå rolig ned, da er 3000 kvart sagt, ja. Kan vi få starte nå? Filme nå? Jeg filmer. Ok, klar, ferdig. Jeg må hjelp! Jeg må hjelp oss verre! 2 sekunder, jeg synes det var tungt nok, jeg. Ja, ja. Det er ito for meg, ja. Sitat på meg. Jeg må hjelp! Det har skjedd noe her! Faen, fikk jeg her da! Og holden litt sånn, så låser han seg der. Låser seg her da? Ja. Hvordan... Nå finner jeg meg jo meg selv. Ja. Hvordan får jeg til å zoome? Nei, hvordan får jeg bare til å... Hvis jeg skulle hatt en del igjen nå da? Sånn, gjør det nå. Da følger jeg den. Hvis jeg skal finne lenger dit nå, hvordan gjør jeg da? Da bare... Og sånn, ja! Og så kan du zoome... Kan jeg sette den på... Sånn zoome også da. Ja. Sånn her nå, det er ganske gitt. Nå er det bedre zoom, ikke sant? Og sånn, ja. Da er jeg her. Følelsen? Jeg er på vann. Jeg er helt på vann. Det er motsatt, Musene. Det er du som blender kamera. Hæ? Det er så jævlig hvit, jeg hater det. Ja, det er så. Størl! Sykleser var helt spinnvill når han så kamera.
intervallen da? Nei, jeg føler meg hjemme nå, i varmegrader og ser det på huden min nå, liksom. Men nei da. Så det 4x1000 terskel, og så 10x200 oppover her da, i slak motbakke. Ja. Det var tungt, ass. Det er det tungt. Det trenger vi med skiløpesteg. Ja. Så får vi se om beina, hvordan de er. Jeg tror det kommer til å være jævlig større både i morgen og i morgen. Ja, mine bein er helt for jævlig større allerede, så det... Ja, så det var en som klarte å fullføre økse da. Resten ene ble et halvvei, så det var... Det er skuffende, ass. Victor, skal jeg si, det var ikke skuffende. Det var nesten bedre enn forventet. Det er klart når du har vært tre ganger ute og drikker og løper 3.40 når vi skal ha rolig tur på... Den mannen der, han er laget av mye, men foreløpig er han ikke laget av, hva skal jeg si, Krypton. Han er ikke Superman. Kryptonite. Skal vi løpe opp mot de andre, eller? Ja. Her bor vi i Kaskonkos. Hey. MTV Crib. Avdeling Kankokos. Kankankas. Kankankas. Det er vår fine leiebil da. Den er faktisk ganske bra. Ja. Den er ganske bra. Jeg er kjempefløyd. Ja. Jeg klarte faen meg å få med alt. Det er sykt. Ja, det var helt sykt. Så har vi en vinduesvisker også. Ja, det må vi faen med. Det er dritt, ass. Palmer da. Damer da. Damer da. Bare vent og se. Her er hula vår. Vi går gjennom her. Her har vi kjøkken, pizzaovn og grill. Do inne der, jeg tror vi har fem bad. Nei. Nei. Du har ikke mobil i lomma, Erik? Nei. Det er bra. Faen, helt sikker. Ta på kanskje siden. Vet du, jeg finner bare skiltet. Skal vi ha Bombadilla Life med? På after-video med Bomba. Fy faen, har du med fett Johannes og Ola når vi er med her da? Nei, jeg må stå litt her, for at det viser seg ikke klumpen nederst. Jeg har fått en vlogger da nå! Erik snikfilmer der borte. Velkommen til Mallorca da! I bunnen av sitt... Ja da, der er havet. Nå snakker vi, ja. Nå møtte vi plutselig disse, midt i filminnspilling. 110 km med baden og full pakke. Uff, det gikk.